Israel er Guds endetidsklokke. Og vi har utgangspunktet, se, han sover ikke, og han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Og når det stiger at dere skal ha middag klokken ett, og jeg har fått lov til å holde på litt over klokka ett, men ikke mye, så jeg skal trykke sammen, og så du skal få middag, bare slapp av. Men det er tre viktige fakta som er viktige å understreke. Det første, det er Gud som har utvalgt seg landet Israel. Og derfor sier han her i 3. Mosebok, det 25. kapittel, vers 23, «Meg hører landet til. Dette landet har aldri vært arabernes land. Dette landet er heller ikke jødenes land, men det er Guds land. Og det er Gud som har bestemt å gi dette landet til dette folket som heter jøder.» Det andre som er viktig å være klar over, at det er Gud selv som har utvalgt seg dette folket, jødene, som vi så på i går, fra 5. Mosebok, kapittel 7, vers 6. De har Herren din Gud utvalgt av alle folk på jorden til å være hans eiendomsfolk. Og det tredje som er viktig, det er det. Det er Gud selv som har utvalgt seg byen Jerusalem, som du ser her. Denne byen, sier Gud i 2. Krønikerbok, kapittel 6, vers 6. «Jeg», sier han, «jeg utvalgte Jerusalem til bolig for mitt navn.» Disse tre konkrete tingene som jeg nå nevner, det er kimen til all konflikt når det gjelder Israel, Midtøsten og verdenssituasjonen, hvordan de ser på dette folket, landet og byen Jerusalem. Den norske kirke, med deres primas, Fiske Tveit, han sier med det at det er kimen, de tre punktene jeg nå har nevnt, det er kimen til all konflikt og motstand mot dette folket. Og vi vet, det lutherske verdensforbund og kirkenes verdensråd, de har sagt tydelig fra, Israel i det gamle testamentet kan du ikke relatere til dagens moderne Israel. Det går ikke an, sier de, å sammenligne disse to. Da vil jeg si, de tar grundig feil. Vi kjenner til den danske bibeloversettelsen de brukte 20 år på, som kom ut her for 2 år siden. Der hadde de tatt bort Israel flere steder i Gamle Testamentet. Og det tok det helt bort i Nye Testamentet og flere steder i Gamle Testamentet. Men heldigvis, det var mange i Danmark som reiste seg og sa, det går ikke an. Så når de trykte opp den andre utgaven, så måtte de ta inn en del, noen få steder, men mange av disse stedene hadde de da tatt ut. Når det gjelder da dette folket, så står hele verden i gjeld til jødene. I stedet for å takke dette folket, så har verden forfulgt dem, fordrevet dem, trakassert de, hånet de, drept de til alle tider. Og historien viser hvordan dette folket i dag er presset ifra FN, presset ifra EU, presset ifra mange av de muslimske landene i verden. Og vi ser de mange resolusjonene som går imot dette folket. Men han sover ikke, og han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Og derfor er Israel kimen til å forstå hvor står vi henne i dag i endetidsbildet. Jeg tror dette folket, dette landet med byen Jerusalem, viser vi er kommet veldig nær Jesu gjenkomst. Jeg skal belegge det med Guds ord, men først skal vi stå opp i en kjent salme. Denne salmen, den sier veldig mye. Og salmene er utrolig innholdsrike. I til morgen i dag så la seg flere salmer. Men salme 80, når du står opp og leser der, da finner du et omriss på en veldig spesiell måte. For denne salmen,
Den begynner slik, eller ute i salmen i vers 9. Salme 80, vers 9. Et vintre tok du opp fra Egypt. Hvor var det jødene ble et folk? Det var i Egypt. Det var en familie på 70 som reiste ned til Egypt. Der i løpet av disse 430 årene så ble denne lille familien til et folk på 2,5 opp mot 3 millioner mennesker. Så sier han videre i vers 10, du ryddet grunn for det. Det festet rot og fylte landet. Fjell ble skjult av dets skygger, og Guds seder av dets grener. Der ser du hvilken innflytelse dette folket og landet har hatt på hele verden. Så sier han, det strakte ut sine grener til havet, altså det Middelhavet, sine skudd bortimot elven, og det Eufrat som renner midt igjennom i Irak. Og så står det om angrepene i vers 13. Hvorfor har du revet ned dets gjerde? Så alle de som går på veien plukker av det. Og vi kjenner til hvordan dette landet har ligget brakk i mange år, og hvordan tyrkerne hogg ned skogene, og det var sump, det var malaria, og det var ørken som preget dette landet. Og så sier han, svinet fra skogen gnager på det, kryper på marken etter av det. Og så kommer det en bønn, Gud, herskarnes Gud, vend tilbake, vend blikket ned fra himmelen, og se, ta deg av dette vintreet. Og Israel blir sammenlignet med fire trær. Det første treet er tornebusken. Og tornebusken står som et bilde på lidelsene, forfølgelsene, plagene dette folket har gått igjennom. Mens fiketreet står som et bilde på Israels nasjonale situasjon. Men vintreet, som man sier her, og oljetreet, oliventreet, det handler om dette folkets tilstand i rikets tid i tusenårsriket. Vintreet står for glede. Oljetreet står for hvordan dette folket skal blomstre i tusenårsriket. Og så sier han noe interessant i vers 16. Vern om det som din høyre hånd har plantet. Og så kommer det. Om den sønn du har utvalgt deg. Hvem er den sønn han snakker om her? Det er Jesus Kristus. Og så sier han i vers 18. La din hånd være over den mann som er ved din høyre hånd. Over den menneskesønn som du har utvalgt deg. Og når vi da av og til når jeg sier, tenk, vi har en jøde som sitter i dag ved Faderens høyre hånd og taler din og min sak. Da kom en eldre pinsebroder til meg, så sier han, Gordon, jeg liker ikke at du sier der sitter en jøde i dag i himmelen. Jeg tror ikke det at han er jøde, han som sitter i dag i himmelen. Det må du tro seg. For der står jo i Åpenbaringsboken, han kalles løven av Juda. Han er jøde. Han som sitter der ved Faderens høyre hånd. Og hva gjør han det? Vern om denne mannen som er ved din høyre hånd. Hva gjør han i dag i himmelen? Han er vår forbeder. Han har den ypperste prestlige tjenesten der hvor han går i forbønn for oss. Og da er jeg veldig glad for, og det er det, at når det gjelder dette folket, så er Bibelen, den understreker så sterkt hvordan dette folket skal vende tilbake til landet ifra diasporaen hvor de har vært spredt. Og når du da går til Jeremia, så er det tre kapitler som er veldig viktige du har med deg. Og det er kapittel 30, 31, 32 og 33 i Jeremia. Det er endetidskapitler. Og de kunne vi hatt mange bibeltimer om. Men her i det 30. kapittelet så sier han i vers 3, for se, dager kommer, sier Herren, da jeg gjør ende på mitt folk Israel og Judas fangenskap, sier Herren, fører dem tilbake til det landet jeg ga deres fedre, så de kan ta det i eie. Vet du hva du kan skrive bak der? Oppfylt. Men så sier han noe. I vers 22, i dette kapitlet. Og det er mye interessant vi kunne løfte fram, men vi korter ned. Så sier han,
I vers 22, kapitel 30, Jeremias. Dere skal være mitt folk, og jeg vil være deres Gud. Og så sier han noe underlig i det neste verset. Se Herrens storm, hans vrede far ut, en rivende storm, den virvler over hodet på de ugudelige. Vet du hva det står egentlig på gresk? Hør hva det står. Denne stormvinden, den virvler over hodet på vestens nasjoner, står det. Tenk på det. Virvler over hodet på vestens nasjoner. Og se hvilke synspunkter de har i dag når det gjelder Israel. FN har 100 og noen av 90 nasjoner. I FN så har 150 nasjoner i dag skrevet under på Jerusalem skal deles. Men hva har Gud sagt? Den skal ikke deles. Og så sier han i vers 24, Herrens brennende vrede skal ikke vende tilbake før han har utført og fullbyrdet sitt hjertes tanker. Og så kommer det. I de siste dager skal dere forstå det. Det er de dagene vi nå er inne og ser oppfyllelsen av disse versene rett for våre øyne. Om ikke det er nok, når du går til det 31. kapittel, så skal du høre. Der taler han om Judea og Samaria. Og det er jo meget interessant. Judea og Samaria. Og når du ser her på kartet, så legg merke til det jeg peker nå med dette er Judea og dette er Samaria. Det lille området der er hjertet av Israel. Det området der de fleste bibelske navnene er hentet ifra Judea og Samaria. Og dette området har det bodd jøder i nærmere over 3500 år. Det er urbefolkningen. Og så sier han her, og dette er også oppfylt, hvordan han skal bygge det opp igjen. Og så sier han i vers 5, Jeremias 31:5, der skal plante vingårder på Samarias fjell. Og det ser vi jo. Har du vært nede i Samaria, så ser du vinrankene de står der, hundrevis på hundrevis av meter bort igjennom, på denne steinfattige jorda. Der står vingårdene i blomst. Og de høster i dag. Så da kan du skrive oppfylt blant det etter det verset. Og så sier han noe i vers 6. Det kommer en dag da vektere skal rope på Efraims fjell. Stå opp og la oss dra opp til Sion, til Herren vår Gud. Vektere, det er to ord på hebraisk for vekter. Den ene shomrim, og den andre er notsrim. Og her på gresk så bruker de det greske, det hebraiske ordet, notsrim. Og vet du hva notsrim betyr? Kristne. Hør hva det står. Det kommer en dag da kristne skal rope på Efraims fjell. I dag er det kristne arabiske menigheter der oppe i Samaria. Det er messianske menigheter der oppe i Samaria. Og her ser du, og du kan skrive, oppfylt. Det skjer rett for våre øyne. Og så sier han i vers 8, se, jeg fører dem fra land i nord og samler dem fra jordens ytterste ende. Og så beskriver han både blinde, halte, svangre og fødende, står det. Og du vet, der er kommet flylaster, tre store operasjoner med flylaster fra Etiopia, med etiopiske jøder. Og du vet, der skal komme fødene. Og derifra en av disse store operasjonene er Salomo. Da fløy de ut fra Addis i Etiopia over 15.000 jøder. Og de tok ut setene i flyene og stablet jødene inn tett i tett. Og de satt der ganske sammenklemt. Og på ett av flyene så var det, jeg tror det var 507 som satt der i det flyet. Og når de landet, så var de 510. Det hadde vært tre fødsler ombord.
Og jeg kjenner en av disse flygerne, han med i noe som heter SELA, hjelpeorganisasjon. En liten tettvårdskar. Han sier det på mitt fly. Jeg hadde ansvar for. Når vi landet i Addis og skulle ta inn disse, så sto de var så spent. Og de hadde lest. De skulle komme flyvende som duer tilbake til Israel. Og problemet for meg, sånn, som sjelsflyger, det var det at det var den unge spreke ungdommer. Vet du hva de gjorde, sa han? De hoppet opp på vingen. De satte seg på vingen, sa han. Der satt de nå, og de jublet de skulle tilbake til Israel. Og vi hadde et svare sted for å få de ned igjen, sa han. Men så opplevde noe som nesten tok pusten ifra oss alle. Vi hadde flytt et par timer, og plutselig så kjente jeg brandlukt. Og jeg tenkte med over 500 i flyet, hva er det som skjer? Så var det noen gamle jøder, etiopiske jødekvinner, som hadde tatt med seg noen kvister. De skulle jo ha kaffe, vet du. Og så fyrte de opp. Og han sa, heldigvis, vi oppdaget det så tidlig, vi fikk slokket dette. Men det var en skrekkens opplevelse som vi der hadde. Men så står det noe i vers 9. Her i dette kapitlet, med gråt skal dere komme. Med ydmyke bønner. Og Abba Eban, Israels tidligere utenriksminister for noen ti år tilbake, han sa om Europa, og da ble jeg si til deg, hvilket kontinent i verden har jødene lidd mest? I hvilket område av verden har jødene grått mest? Og Abba Eban skriver et par av sine bøker, og han sier, det blodtørstige og forbannede Europa, sier han. Med korsfaretid, med inkvisisjonen, med Hitler og Tyskland, og så videre. Derfor, med gråt skal de komme. Og husk på det, her i Europa er det jødene har gått mest. Og så sier han, hvordan de skal komme. Og så beskriver han noe som gjelder oss, vi som sitter her i dag, i Norge, i vers 10. Hør Herrens ord, alle folk, forkynde til de fjerne kyster og si, han som spredte Israel skal samle det, og vokte det som en hyrde vokter sin hjord. Jeg vil si til deg, når du leser dette kapitlet, du skal lese både det og det 32. og 33. kapittel når du kommer hjem. Men jeg må bare ta med litt til fra kapittel 32. For når det gjelder Israel, det er det landet jeg er minst bekymret for. Israel er det eneste landet i Bibelen som er garantert å skal overleve. Hørte du det? Og hvordan kan jeg si det? Det er utifra Zakaria, det 14. kapittel. Han skal selv komme ned fra himmelen, og han skal sette sine føtter der på oljeberget. Og beskrive det i detalj hva som skal skje der på Herrens dag. Men løftene til dette folket fra Gud selv, de er så sikre og så faste, at han sier her i vers 35, da beskriver han, han satte solen til å lyse om dagen. Månen og stjernene som lyser om natten. Og så sier han, hvis disse lysene, himmellysene, sola, månen og stjernene, skulle slutte å lyse, da skal Israel opphøre å være mitt folk for alle tider. Og vi vet, så lenge solen skinner, så skal hans navn skyte friske skudd, og han står bak sine løfter til dette folket. Og jeg sier bare, halleluja! Dette folket, Herren våker over sitt eiendomsfolk. Når det gjelder da verdenssituasjonen, så er den spent. Og Israel er endetidsklokken som lyser. Og når du da slår opp, vi må ta med det verset, i Jesaja, det 49. kapittel, så er det jo underlig når du tenker på at den første kristne menighet i apostelens gjerninger, den bestod av jøder.
Og jødene selv trodde at det var bare de som skulle ha dette tilbudet. Og du kjenner til nå når vi neste måned skal feire jul, så glemmer vi hvem var det som fikk løft om en frelser. Det var jødene. Det var ikke vi hedninger. Men fordi de forkastet, så kom tilbudet til oss. Men Jesaja, han så at også hedningene skulle ha del i denne frelsen. For der i Jesaja, det 49. kapittel, så sier han slik i vers 6, «Det er for lite at du er min tjener til å gjenreise Jakobs stammer og føre den frelste rest av Israel tilbake.» Og hør hva han sier, «Så vil jeg da gjøre deg til et lys for hedningefolkene, for at min frelse må nå til jordens ende.» Jesaja så at frelsen skulle også gjelde hedningene. Og det var derfor gamle Simeon, han kunne si, «Et lys til åpenbaring for hedningene, og en herlighet for ditt folk Israel.» I dag ser vi dette folket, det er et dekke som ligger foran. Og når det gjelder et lys for hedningene, så har jo ikke alle hedninger fått se denne frelse, dessverre. Men når det gjelder verdenssituasjonen, så skal jeg si deg noe, om ikke du husker noe mer, så noter det. De store endetidsbegivenhetene, de er knyttet til Israel og Midtøsten. Det er ikke menigheten som vil være i fokus i avslutningstiden. Det er Israel. Det er Jerusalem. Det er dette folket. Og når vi da vet situasjonen, Abrahamsavtalen er jo interessant, disse fem landene med Emiratene, Bahrain, Sudan og Bhutan, dette fjellandet, Marokko som har inngått, mange land har flyttet ambassadene. Men en av grunnene til alle disse avtalene, det handler om at USA blir mer og mer borte når det gjelder Midtøsten. Og det har jeg sagt de siste 20 årene, de kommer til å bli det før Jesus kommer igjen. Og vi vet at det er mange utfordringer når det gjelder der nede, og den arabiske og muslimske verden, de er veldig redde for når det gjelder Irans shia-dominerte påvirkning i dag i Midtøsten. Så det er en veldig åndskamp som raser. Når du leser salme 83, da finner du en rød sirkel der på plansjen. Og denne røde sirkelen, vi skal ta oss tid til å lese det og et par ting til, før vi går inn for landing. Men der i salme 83, så beskriver han i detalj de landene som er i dag. Og det salme 83, det er rett inn i hva vi ser for våre øyne i dag. De sier, kom, la oss utslette dem. Og så beskriver han da Edoms telt og ismalittene. Edom, det er fellesbetegnelsen for den arabiske verden, som er jo ismalitter. Og så sier han Moab og Amon, det er Jordansiden. Og så beskriver han Gebal, det er Syria. Og så sier han Amalek, det er Sinai og Egypt. Filisterland, det er Gaza. Og Tyrus, det er Libanon. Assur, det er Iran og Irak. De slutter seg til dem. Og vi ser hvordan disse landene i dag, innstillingen når det gjelder Israel, som er veldig spesiell. Det som gjør situasjonen veldig spennende, det er det hva han sier i Matteus, det 24. kapittel vers 3. Så sier han, hva skal være tegnet på at du skal komme igjen, Jesus? Og det store tegnet på at Jesus skal komme igjen, det er Israel. Men så sier han noe mer. Hva skal være tegnet på at vi nærmer oss en avslutning av menighetens tid? Se på Jerusalem. Se hvordan denne byen er blitt en løftesten i dag for nasjonene, som Zakaria, det 12. kapittel, og disse tre versene beskriver. Og dette er med å bare fremskynde hva vi nå er vitne til, og hva vi nå ser. Og dette burde være med å anspore deg og meg til at vi forstår denne dagen den nærmer seg. Jeg må ta det med til Hoseas. Og profeten Hoseas,
beskriver nå noe veldig viktig. Og Hoseas det tredje kapittel, der sier han i vers 4, Hoseas det tredje kapittel vers 4, i mange dager skal Israels barn sitte uten konge og fyrste, uten offer og billestøtte, uten livkjortel og husguder. I mange dager. Dette folk har sittet i nærmere 2000 år, uten konge og fyrste. Men så står det vers 5, deretter skal Israels barn vende om og søke Herren sin Gud og David sin konge. Og så står det hvordan de skal søke ham. Bevende skal de søke Herren og hans gaver i de siste dager. Så vet vi Jesus kom til dette folket, men de tok ikke imot ham. Og så sier han i det femte kapittelet her i Hoseas, og vers 15. Der sier Jesus, jeg vil gå min vei. Jeg vil vende tilbake til mitt sted. Og Jesus vender tilbake til himmelen og sin far. Og hvor lenge skal Jesus være i himmelen? Jo, han sier det her i Hoseas det femte kapittelet, vers 15. Inntil de erkjenner seg skyldige og søker mitt åsyn. Og så sier han, i sin trengsel skal de søke meg med alvor. Og så beskriver profeten noe veldig viktig. Hva er det han sier i kapittel 6? Han sier, kom, la oss vende om til Herren, for det er han som har revet i stykker. Men han vil også lege oss. Han slo, men han vil også forbinde oss. Og så kommer det. Og dette viser hvor nær vi er Jesu gjenkomst. Hør hva jeg leser nå. Hoseas i 6. kapittel, vers 2. Han vil gjøre oss levende etter 2 dager. Det er 2000 år siden Jesus kom. Det er 2 dager som han beskriver. Han vil gjøre oss levende etter 2 dager. Og så sier han, på den tredje dagen vil han oppreise oss, og vi skal leve for hans åsyn. Vi er gått inn i det tredje millennium, ut fra den profetiske. Og da skjønner du at vi er meget nær det som har med menighetens bortrykkelse å gjøre. Og det er ikke tid til å sove og være likegyldig og sløv. Og da er det vi er inne på det som har med Gog-krigen. Denne krigen ser vi i dag en veldig opprustning til. Og hvis du nå ser på kartet, så legg merke til hva som skjer i dag når det gjelder det landet der Syrien. I det landet er Russland har aldri vært så tungt inn i Midtøsten som de er i dag i Syrien. En mektig flåtebase har vi der nå. En mektig hær har Russland i dag i Syrien. Og så er det landet der Iran tungt inn. Og så er det landet der Tyrkia tungt inn i Syrien. Og når jeg var der nede for 2 år siden, og jeg snakket med israelske militær der oppe på Golan, så sa de, vi bare vet det kommer noe. Men jeg snakket med messianske offiserer, så sa de til meg, Gordon, gå hjem og les Esekiel 38. Når jeg snakket med pastor i Haifa, pastor i Tel Aviv, pastor der oppe i Tiberias, og spurte for 2 år siden, hvordan ser det på situasjonen? Vet du hva de sa? Les Esekiel 38. Og i fjor i juni så sto det flere rabbinere i Jerusalem fram. Og vet du hva de sa? Når vi ser hva som skjer i Syrien, og ser det presset som er i dag i Midtøsten, i Iran, og ser hvordan Russland er tungt inne, ser hvordan Tyrkia og Iran er tungt inne i Syrien, så sier disse rabbinerne, vi tror Esekiel 38 står foran oss. Og da skjønner du, den tiden vi nå er inne i, den er bare med oss å forsterke det vi nå snakker om. Jesus kommer snart igjen. Og her har du kartet over de gamle landene. Her har du Mago, de siste anstalt. Her har du Rost, altså Russland. Her har du Goma og Togam. Og her har du Putlivia, her har du det gamle Persia, som er dagens Iran. Alt dette forteller vi nærmer oss en avslutning. Her har du gammel kart, og det er noe av det som er litt interessant å kunne avrunde med. Og når vi da går til Jesaja, så skal du huske på, Herren har overblikket. Og der i Jesaja, i det 17. kapittel, der beskriver han
hvordan Damaskus skal bli en ruinhaug. Men når du går til det 19. kapittel i Jesaja, så er det veldig interessant i dag med mye av det som skjer i Tyrkia. Og det skulle vi gjerne komme inn en del på, for da hadde du skjønt egentlig hvor nær vi er med Erdogan stadig utspill og de alliansene som Tyrkia i dag bygger opp. Men han beskriver i dette 19. kapittelet i Jesaja hvordan han skal slå Egypt. Han skal slå, men han skal også lege. Og så sier han, denne nasjonen skal vende om til Herren. Og så sier han, det skal være en ryddet vei fra Egypt og til Assyria. Og det gamle assyriske riket, det er det du ser der som strekte seg fra Syria innover Irak og deler av Iran. Og dekket av Jordan og områdene. Men så sier han, han skal gjøre Assyria og Egypt sammen med Israel til en velsignelse midt på jorden. Og dette blir noe av det som skal skje i det vi var inne på torsdag kveld, så ligger dette foran. Så du skjønner, den tid vi da er inne i, den er vi også understreker. Jesus kommer snart igjen, og vi får glede oss over. Vi er på hjemvei, og vi hører ikke natten og mørket til, men vi bare vet, når anstiger lyder, så skal vi løftes i skyer, og vi skal se han som han er. Trøst av hverandre med disse ord. Vi var på torsdag kveld inne på hva som skjedde med Jakob og Esau. Og vi vet hva salmisten, salme 72, sier. Den sier at ørkenfolkene, de skal bøye kne. I dag bøy de kne for Allah, da skal de bøye kne for Yahweh Adonai, himmelens Gud. Halleluja. Herre, vi takker deg. Du har overblikket. Takker deg for disse dager vi har fått dele sammen. For ordet ditt vi har fått løfte fram. Så bare priser vi deg, for vi kan si, du sover ikke, du slumrer ikke, du som er Israels vokter. Og vi ser hvordan dette, ditt eiendomsfolk, dette ditt land og byen Jerusalem er fokus. Men Herre, du har overblikket, du sover ikke, du slumrer ikke, du er ikke bare Israels vokter, men du er også vår vokter. Det priser vi deg for. I Jesu navn. Amen.